Anvendt statistikk. Vi er på Appendix B under kombinatorikk. I denne videoen her skal vi fortsatt se på ULM-modellen. Den situasjonen vi nå skal se på er uten tilbakelegging og ordnet. Det vil si at rekkefølgen betyr noe. Og antall mulige kombinasjoner vi kan da få er gitt ved denne formelen her, som er da antall permutasjoner. La oss se litt mer på detaljer. Vi starter med å bare formulere det i setning om at når vi har ordnet trekking uten tilbakelegging, så har vi da totalt antall mulige trekk, altså antall mulige kombinasjoner om du vil. La oss kalle det store N. Det er da gitt ved denne formelen her, der K er da fakultet, og K det er da antall trekk som vi trekker, og lille Nils er antall kuler som vi har i urna. Så dette her er altså en urnesituasjon, og husk også hva K-fakultet var. For eksempel da, så har vi da fire fakultet. Det er det 1 ganger 2 ganger 3 ganger 4, og tilsvarende da så er 5 fakultet 1 ganger 2 ganger 3 ganger 4 ganger 5. Så den kombinasjonen her av formelen, den har fått en eget symbol, NPK, sånn som dette der, og det har da egne funksjoner, også innebygd i GeoGebra, Excel og i kalkulatorer. Så la oss se på den setningen der, og den urnesituasjonen som vi er i, og da ser vi et par kommentarer. At det her er da på kort form, så som regel så skriver vi det bare på den måten der, selv om det som er behind the scenes om du vil, eller den formelen som faktisk datamaskinen bruker, er den fakultetformelen der. Men når vi skriver både inn i GeoGebra, og også når vi gjør det på papiret, så bruker vi den kortformen der. Bokstaven P står for permute på engelsk, og det betyr altså permuteringer på norsk. En permuttering er egentlig en omrokering av rekkefølge, så det er altså antall mulige måter vi kan omrokere på under den situasjonen vi ser på. La oss nå definere at vi har da et trekk av K-tuppel, for nå ser vi opp den situasjonen der vi har altså en urnesituasjon. Og siden rekkefølgen betyr noe, så må vi da bruke vanlige parenteser her nå, for det at rekkefølgen betyr noe, og la oss si at dette er trekk 1, trekk 2, trekk 3, og helt opp til trekk K, for det at vi trekker da K ganger. Og siden de ikke har tilbakelegging, så ser vi at restriksjonen er slik at streken, det er da at trekk I kan ikke være lik trekk J. Det er som sagt fordi at vi ikke har tilbakelegging. Så det som står her nå, det kan vi da si, eller det som står her, er på en måte restriksjon, det vi tidligere kalte P av X, eller det vi da burde kalle her P av T. Det er altså at ingen av de trekte kulene er like, det er altså en restriksjon. Og sånn er det jo fordi at vi ikke har tilbakelegging. Og siden vi ikke har tilbakelegging, så er det da unike kuler nede i hjulene. Vi kan ikke da trekke en og samme kule to ganger. Så restriksjonen er, vi kan ikke benytte produktregelen for kombinasjon rett frem her. Så den formelen å utlede, den permutasjonsformelen, er litt mer komplisert, så det hopper vi over her. Men vi skal forstå likevel litt av formelen, selv om vi ikke gjør de tekniske detaljene i beviset. Så dermed, S power K kan da ikke skrives som et kryssprodukt, slik som det gjorde i den forrige videoen. La oss ta et eksempel slik at vi får en feeling med hva det her dreier seg om, og som sagt, det her er altså en urnesituasjon vi ser på, der vi skal trekke kula. Vi antar at vi har uavhengige kuler, og kulene er identiske, det betyr at de er like store, kan vi visualisere det sånn. Vi har altså et uniformt utfallsrom, altså kulene er da like store. Det er det som er, kan du si, uniformt utfallsrom, da visualiserer vi dem like store kuler. Det er like stor sannsynlighet for å trekke alle 10 kuler. For vi ser her at vi har da en situasjon der vi ser på at rekkefølgen er viktig, men vi har ikke tilbakelegging. Og vi har som sagt totalt 10 kuler, n lik 10, og vi trekker 3 kuler fra den urna på 10, uten å legge dem tilbake igjen. Så vi har da totalt 10 kuler,
trekke tre av dem. Og da er spørsmålet, hvor mange forskjellige valg har vi? Hvor mange kombinasjoner kan vi ha? La oss se litt nærmere på det. Svar. Jo, la oss si at den første vi trekker er en sjuer av de ti. Det betyr at vi har da trekket tre, og den første er en sjuer. Da ser vi at det første trekket, da har vi ti mulige valg. Og la oss si at det er, en firer, så her nå. At det er da den fireren her vi trekker på det første. Og det betyr at den kommer da på tredjeplass. Det er fordi at, som sagt, så er rekkefølgen viktig, så vi må nummerere dem av de tre, som vi trekker. Neste valget er da en femmer som vi trekker. Så trekker vi den, og den kommer da, femmeren kommer da på andre plass. Så det er, som sagt, rekkefølgen er viktig. Så tar vi det tredje og siste trekket. Da ser vi at sjueren kommer her. Og da ser vi at den sjueren kommer da på første plass. Så alt i alt, vi har da en firer der, vi har en femmer, og vi har en sjuer. Og da ser dere at vi må ha parenteser der, fordi at da har vi en tuppel. Fordi at når vi har parenteser, i motsetning til klammeparenteser, så ser vi at da betyr det at rekkefølgen er viktig. Så hvor mange valg har vi da? Jo, da ser vi at antall kombinasjoner vi da har, er jo da gitt ved den formelen der, for da bruker vi den læresetningen vi har foran. Vi har da at vår N er lik 10, og vår Christian er lik 4. Da får vi 10 ganger 9 ganger 8, og altså 720 valg. Det betyr at når vi har rekkefølgen er viktig, uten tilbakelegging, vi har trekket tre kuler av totalt 10, så har vi 720 valg. Legg merke til det at hvis vi da sammenligner med det vi hadde tidligere, da vi hadde med tilbakelegging, så hadde vi 1000 valg. Og da skjønner vi at her når vi ikke har tilbakelegging, så har vi selvfølgelig litt mindre enn 1000, altså konkret da i dette tilfellet 720 valg. Så det er jo rimelig, så den, at det blir mindre enn 1000 her, sammenlignet med det vi fikk i stad med 1000, det er på grunn av at vi har den uten tilbakelegging her nå. La oss ta et nytt eksempel med en kortstokk, sånn som dette. En kortstokk, den består av 52 kort. Og da er spørsmålet, hvor mange forskjellige måter kan vi stokke kortstokken på? Altså, hvor mange kombinasjoner kan vi få av en kortstokk? Og det her blir veldig mange kombinasjoner, for det at vi har at alle korta er like, og la oss se litt nærmere på svaret. Vi antar at vi har uavhengige kort, så vi har da uniformt utfallsrom som før. Av den grunn, så kan vi da bruke urnemodell. Så der ser vi liksom koblingen til urnemodellen, for det at vi har altså uavhengige kort og uniform utfallsrom, altså det er like stor sannsynlighet for å trekke alle de 52 kortene. Så det er den koblingen vi må da se fra kort og til urne, som er da, kan du si, ikke trivial. Situasjonen vi ser på er at rekkefølgen er viktig, og vi har da uten tilbakelegging, for det at når vi har trekt et kort, så kan vi ikke bruke det om igjen. Det betyr at da er det denne formelen her som vi da må bruke, så vi må liksom finne i teksten at det var dette som står, og utifra det så konkluderer vi hvilken av de fire formlene vi skal bruke. Altså, rekkefølgen viktig uten tilbakelegging, da er det denne formelen. Og i dette tilfellet så ser vi at vi skal da trekke alle kortene, for spørsmålet er hvor mange forskjellige måter kan vi stokke hele kortstokken på. Og det betyr at vi trekker like mange som det er kort i, eller som det er kula i urna. Med andre ord, når det er Nils kula der, så trekker vi like mange der nå. Så vi trekker ei og ei kule helt til det er tomt i urna. Så det er en spesialsituasjon, et spesialtilfelle av den generelle formelen her. Det er et spesialtilfelle når Nils er lik Christian. Og da setter vi inn da, i den formelen her, vi bare setter den inn der nå, og da ser vi at vi har satt inn Nils og Christian er lik. Da får vi null fakultet, som per definisjon er 1. Så det betyr at det er bare den der N-fakulteten her oppe som overlever.
Og da setter vi inn 52 fakultet her nå, som blir et gigantisk tall. Det er så stort det tallet der at vi greier ikke å forestille det oss. Det er altså mer et større tall her enn det er sandkorn på alle verdens strender i hele verden. Eller sagt enda mer ekstrem. Det er et større tall enn antall atomer på planeten Jorda. Så det her er et så stort tall at vi greier ikke å forestille det oss. Så antall mulige kombinasjoner vi kan trekke, eller antall mulige måter vi kan stokke en kortstokk på, er ikke uendelig, men i praksis så er det så stort at vi trenger ikke å bekymre oss over det. Så vi trekker like mange ganger som vi har kula, og da ser vi at svaret blir her bare n fakultet. Så det er da antall permutasjoner i det tilfellet når n lik k, er da bare et spesialtilfelle av den formelen her. Det er litt sånn som vi har gjort det tidligere i ganske mange andre videoer. Vi har en generell formel og en spesiell formel, som er liksom bare et spesialtilfelle av den generelle. Det har vi gjort flere ganger og kommer til å gjøre det også i forbindelse med addisjonssetninger, spesielle og generelle, multiplikasjonssetninger, spesielle og generelle, og nå har vi også her antall permutasjoner, den generelle og spesielle. Så den generelle som vi har da, permutasjoner, uansett valg av k, altså bare det mindre enn n da, og større enn, og det må jo være mer enn 0 da, eller det kan også være 0, så ser vi at da har vi den situasjonen her, der Nils og Christian generelt kan være forskjellige. Da er det den formelen her som gjelder, den generelle formelen som vi nå nettopp har gått gjennom. Så kan vi se på det spesialtilfellet, nemlig når Nils og Christian er like. Det betyr at vi trekker like mange trekk som det er kulene der i urna. Så det er selvfølgelig et spesialtilfelle at vi trekker helt til det tomt. Så trekker helt til det tomt situasjonen. Da er antall permutasjoner bare gitt med n fakultet, som er da bare en spesialtilfelle av det generelle. Så den der blir denne i det tilfellet når Nils og Christian er like, for da ser vi at den nullfakulteten der er 1. Så la oss oppsummere da den urnemodellen her i vårt tilfelle. Da ser vi på uten tilbakelegging, og vi er i den ordnede situasjonen. Det betyr at rekkefølgen er viktig. Og da vet vi at det er denne formelen som gjelder, antall permutasjoner, når vi har Nils antall kuler og trekker K-trekk fra den urnen.